Men aktivitetsavpasning. Hva legger dere i begrepet aktivitetsavpasning? Prøve å lytte til kroppen, sånn at jeg ikke får den økte trettbarheten, som veldig klassisk ved ME. For den kan komme med en gang. Og sånn at jeg unngår forhåpentligvis å få en forverring i etterkant, etter en dag eller to eller tre. Og grunnen til at man gjør det, er jo naturligvis for å unngå forverring. Det er jo, sier seg selv. Men det er jo også for å kunne få stabilisert seg, få færre symptomer, og kanskje forhåpentligvis orke litt mer over tid, hvis man er heldig. Og at man kan gjøre litt kloke valg, sånn at man kan få gjort flere av de hyggelige tingene med mindre energi. Altså man får mer hyggelige, interessante ting gjort i løpet av en dag eller en uke, ved å bruke mindre energi, hvis man tar litt kloke valg. Jeg tenker at det er mitt beste verktøy for å prøve å ikke bli dårligere over tid. Jeg tenker at det er alle de små og store tingene jeg kan gjøre i hverdagen for å spare energi. Både spare energi på de tingene jeg må gjøre, og å hvile mellom slagene. Men det jeg synes aktivitetsavpasning, det er helt genialt, og det er vanskelig. Jeg har vært syk i 20 år er det nå, og jeg synes fremdeles det er vanskelig å faktisk få til i praksis. Jeg sliter med å få meg selv til å legge meg ned og hvile skikkelig, trass i at de gangene jeg gjør det, det er så godt, det gjør så godt etterpå, men jeg synes det er ikke lett, for å være helt ærlig, og det vil jeg tro sikkert mange kjenner seg igjen i. Men jeg har lært meg noen små triks, som for de av oss som sliter med å ta de kloke valgene, så hjelper det litt. Jeg for eksempel har lært meg at hvis jeg legger meg ned og tenker at nå skal jeg hvile i en halvtime, så blir det så mye og så stort at jeg utsetter, og så får jeg ikke gjort det. Så jeg har lært meg at 10 minutters bolker hvile for meg, det klarer jeg. Da legger jeg meg ned, og ta gjerne i ørepropper og øyemaske, for det hjelper litt med å måtte fortelle kroppen at nå skal du bare hvile, du skal ikke la deg distrahere noe som helst. Og så setter jeg rett og slett på en klokke på mobilen på 10 minutter, for da trenger ikke jeg å hele tiden sjekke, ikke sant? Har jeg hvilt lenge nok nå? Kan jeg reise meg? Da har jeg ingenting annet å gjøre enn å bare hvile til den ringer. Og det, for eksempel for meg, hjelper veldig mye, og er mitt lille triks for å lure meg selv til å hvile når jeg egentlig har lyst til å gjøre noe annet. Og så synes jeg faktisk også det er lettere å få til å hvile når jeg er i bedre form. Og det høres jo helt omvendt ut, men jo bedre form jeg er, jo mer orker jeg å ta tak i ting. Tenke at nå må jeg gjøre det kloke, nå skal jeg hvile. Ja, det er lurt. Ikke sant? Lage meg noe sunn og god mat. Ta alle de kloke valgene, er så mye lettere når jeg er i god form. Jo dårligere jeg er, jo mer klarer jeg ikke å ta stilling til noe som helst. Jeg klarer ikke ta stilling til å skulle lage en sånn deilig vakkerhet, selv om det var ikke så mye jobb. Jeg bare orket ikke tenke på det, så jeg tar den kaken i stedet for. Og hvis jeg er veldig dårlig, så er det da jeg virkelig trenger å hvile. Men jeg gjerne bare suser rundt, og jeg klarer ikke å ta stilling til det. Så jeg finner god hjelp i å være åpen om det med de rundt meg. Så for eksempel samboeren min kan noen ganger si at nå tror jeg du bør gå og hvile, og da er det litt lettere for meg å gjøre det enn når jeg må tvinge meg selv. Så jeg tror det er lurt å være obs på det, at på en måte jo mindre man føler at man egentlig har lyst til å gå og hvile, kanskje det er da man virkelig trenger det, og kanskje prøve å få litt hjelp fra de rundt til å huske på at det er lurt å gjøre det. Jeg vet ikke om jeg er så god på å planlegge uken, eller det vil si, jeg er jo nok blitt bedre på det, fordi jeg av erfaring vet at jeg ikke kan gjøre alt jeg har lyst til, og da prøver jeg å legge inn hviledager hvor jeg ikke skal noen ting, før og etter en aktivitet som er planlagt. Hvis det er en større aktivitet av noe slag, det kan være sosialt, noe hyggelig, kino, eller
besök eller vad som helst, så så må jag gärna lägga en flera dagar och vara klar över att du behöver vara ett par dagar efter på också, hvor jag inte skal noe. Och så är det viktigt att att pröva att ha och växla mellan aktiviteter har jag erfart, alltså jag kan bli hvis jag gör något fysiskt och känner att här må jag vila, detta är för mycket, nu må jag bara slappa helt av, så kan det vara någon gånger och vila en 10 minuters tid eller en halvtimme eller vad jag trenger, och så kan det vara då mycket lättare att göra något helt annat, för exempel att rusla en tur ute i hagen 5 minuter eller sitta, eller ofta så kan faktiskt det vara ute vara lite för slitsamt, så det hörs kanske lite rart ut, men och byta aktiviteter mentalt, fysiskt och så vidare, det kan vara ganska klokt att erfart. Hvordan prioriterer dere mellom må og har lyst til? Jeg kan starte jeg kanskje. Gjør det du. Jeg tenker sånn som formen min nå, så er det ofte kanskje bare en til to ganger i uken at jeg egentlig orker også gjøre noe for eksempel utenfor leiligheten eller få besøk. Og ellers så er jeg jo mest hjemme og hviler og gjør noen sånne små hyggelige ting som kanskje se en film eller lage noe god mat. Med så lite energi til å starte med, så tenker jeg at jeg må fylle livet mitt med hyggelige ting som betyr noe for meg, for at jeg skal få livskvalitet og ha et godt liv innenfor mine rammer. Så jeg gjør også ting som er mer pliktbasert, eller ting jeg må. Altså, det er vanskelig å sette en hel grense, for det er gjerne at det glir litt inn i hverandre. Jeg gjør jo frivillig arbeid for ME-foreningen, men mye av det liker jeg veldig godt. Det store regnestykket ender nok opp med at jeg prioriterer ting som gir meg livskvalitet, som regel over andre ting, fordi jeg har så lite energi å rutte med. Da jeg var barn, hvordan er det å snakke med familie og venner om aktivitetsavpassning? Jeg snakket veldig lite med mine venner om, jeg kunne fortelle at jeg hadde ME. Det kunne jeg fortelle nye personer jeg møtte om. Det var ikke vanskelig å si. Men jeg klarte ikke å vise det i praksis, og jeg klarte ikke også å formidle om hva jeg hadde behov for. Hvordan aktivitetsavpassning kunne hjelpe meg. Nå visste vi ikke like mye om det heller da jeg var barn. Men selv da jeg begynte å skjønne litt mer, så hadde jeg store problemer med å være åpen, spesielt overfor jevnaldrende, fordi jeg hadde veldig mye sykdomsskam da jeg ble syk. Jeg brukte veldig mange år på å slutte å tenke at tenk om jeg egentlig bare er lat, tenk om jeg egentlig ikke er syk. Og det var selvfølgelig bare tull, altså jeg har ME, og det hadde jeg da jeg ble syk som 12-åring, men de tankene spant mye rundt i hodet mitt, og det hindret meg i å klare å være åpen med for eksempel venner. Og så var det noe som skiftet litt da jeg kom i slutten av tenårene kanskje. Det var spesielt en venninne av meg som hjalp meg med å forstå at når jeg for eksempel var ute med henne på en tur, vi dro en del på sånne helgeturer sammen, og hun så at jeg ble dårlig, for det kunne hun jo se etter å bli kjent med meg litt. Og hun spurte om det gikk bra, og jeg sier bare, ja, det går fint, alt går fint. Så fortalte hun meg at det er ikke noe hyggelig for henne. Jeg skåner ikke henne på noen måte. Det er bare ødeleggende egentlig for vårt vennskap, for jeg gir ikke henne lov da til å være en god venn for meg, og forstå meg, og det er det gode venner eller familie ønsker. Så da fikk jeg meg en liten oppvekker, og så begynte jeg å tørre å være litt mer åpent syk, rett og slett, for mine venner. Jeg turte å si, jeg føler meg ikke så bra, når de spurte om hvordan det gikk, fordi de kanskje så jeg var helt hvit i ansiktet. Jeg turte å si at, nei, det du foreslår nå, det tror jeg ikke jeg orker. Nei, det blir kanskje litt for langt for meg å gå. Er det noe annet vi kan gjøre i stedet?
jeg turte å ta imot hjelp. Så hvis jeg bar poser hjem fra butikken, og jeg gikk sammen med venner, og de sa, Tonje, bare gi oss posene, vi kan bære det for deg, så turte jeg å si, åja, tusen takk. Og det gjorde at jeg følte meg mye bedre, men jeg tror også at det gjorde at alle vennene mine følte seg mye bedre rundt meg, fordi endelig så fikk de slippe til, og endelig så turte jeg å fortelle dem det de egentlig allerede kunne se på meg, at jeg var dårlig og trengte hjelp. Jeg tror, og jeg vet også, for jeg har hørt fra flere av vennene mine, at det gjorde mye lettere for dem å forholde seg til meg. Og vennskapet vårt ble mye sterkere, og endelig så fikk de lov til å være den gode vennen de ønsket å være, de fikk lov til å hjelpe til. For de hadde jo egentlig sett lenge at jeg hadde behov for hjelp, jeg hadde behov for hvile når vi var sammen. Så det å si, bare si at det går bra og takke nei til hjelp, det er egentlig å bygge opp en liten mur rundt seg, som gjør at du skaper en stor avstand til de som egentlig du ønsker å være nære. Så jeg tror at til de av dere som har den sykdomsskammen, hvis dere klarer og tør å bli litt mer åpne overfor de rundt dere som er glad i dere, så er ikke det bare godt for dere selv, men også for de rundt. Der var det nok litt mer komplisert når det gjelder voksne venner. Men der får man jo skilt mellom de gode vennene og de som man kanskje kan gi slipp på, eller bør gi slipp på. For det dreier seg jo om aksept, og jeg opplevde vel at en del ikke trodde meg, og det gjaldt spesielt fordi jeg hadde en del venner som jobbet sentralt litt høyt oppe i helsevesenet. Det var de største problemene, de forsvant etter hvert, de vennene der. Stort sett da, ikke alle, men de andre vennene som er gode venner, og er det fortsatt, der har jeg også opplevd det samme som Tonje, at de blir frustrert når jeg ikke forteller at jeg er for dårlig, og så prøver jeg å gjøre ting, og så ser de på meg at dette her går jo ikke bra, og så blir jeg kanskje litt småamper, eller litt sånn kjapp og sånt, og så blir de litt lei seg for at ikke jeg lar dem få lov å hjelpe meg. Og når jeg lar dem få lov å hjelpe meg, så føler de seg verdifulle og gode, som gode venner, og jeg får det også mye bedre. Jeg blir jo, ja, så jeg opplever det samme som Tonje, men jeg har opplevd at voksne er ikke så kloke som de unge, eller unge voksne, dessverre. Det gjelder også familie. Altså ikke nær familie, men dette varierer veldig. Jeg tror de eldre gjerne har kanskje større grad av stigma rundt kroniske sykdommer generelt, muligens, men også dette med vår sykdom. Mens jeg har erfart at vennene til mine barn, de vil bidra, de tror på, fordi de kjenner jo personene godt, og de har jo ikke noen grunn til ikke å tro på at dette er slik det blir fortalt.